kommer tilbake til Bahamas jul. Hva er det som lukter så forferdelig her? Er det kanskje ananasen som lukter? Nei, den lukter ganske godt her. Kanskje nøtteren lukter? Nei, det lukter litt som nøtter, men det var ikke nøtter. Kanskje det er han nissefar som lukter? Nå, nissefar, lukter du? Du har kanskje gjort på det, hæ? Nei, det var ikke nissen heller. Hva er det da? Ja, det var jeg som lukta. Skulle nesten ha skjønt det. Da er det på tide å bytte skjorta. Så, må jeg finne meg en ny skjorta. Der er bra skjorta. Lukter ny og greit.